Samtlige er sikta for grov narkotikaforbrytelse. Pressekonferanse på politihuset i Tromsø i formiddag etter at Troms politidistrikt bekreftet at blant annet to ungdommer fra Tromsø er sikta i forbindelse med en stor narkotikasak. Det hele startet jo med et beslag på vel 40 kilo hasj gjort i Tromsø by, og pågripelse av en 16-åring og en 18-åring. Og så viser da den videre etterforskningen at det her har blitt transportert opp fra sørlige Sverige. Og i den forbindelse så har vi også sittende i varetekt to svenske borgere, syriske borgere, da, som vi også vet er involvert i grov organisert kriminalitet i Sverige. Disse to ble pågrepet med 7 kilo kokain i forbindelse med en transport mellom Sverige og Norge ned på Svinesund. De to ungdommene fra Tromsø ble tatt etter en aksjon i hjembyen. Det var en bil som var stansa nord på Tromsøya, rett i etterkant av en overlevering. Og da ble det gjort beslag av vel 40 kilo hasj. Forsvareren til 18-åringen snakket med sin klient før dagens pressekonferanse, men vil ikke utdype hvordan han reagerer på siktelsen. Jeg kan vel ikke si så mye om det, utover at det er klart at dette er vanskelig. Hva skjer videre fra deres side i denne saken her? Vi vil på vanlig måte følge opp etterforskninga og passe på at de etterforskningsskritt som kan og bør gjøres, blir gjort. Det som gjør at vi ser veldig alvorlig på det her og er bekymra, det handler om mengde narkotika. Det er en stor mengde narkotika. Det er unge gjerningsmenn som da har kontakt med organiserte kriminelle i utlandet.